Jeg får den ikke til å funke. Ok, nei, men da vi driter det. Vi tar det på den skulderen. Ja. Tar vi det neste gang. Da egentlig møtet ferdig, altså. Med mindre noen, er det noen som har noe mer? Jo. Røra i vestfløyen. De er helt tette. Ja. Da er det vel bare å ringe sugebilen, da. Sugebilen? Ja, sugebilen. Sugebilen. Kanskje bare ringe gjennom en gang? Ja. Se, sugebilen. Det er sugebilen, altså. Hei, du. Hei. Det er ring fra Ergonomikon her. Yes. Du, vi trenger litt kraftig suging her, vi. Ja. Ja. Ja, det er fint, det. Onsdag, ja. Konge. Ok. Hei. Hei. Da blir det suging på onsdag i overmorgen. Skal jeg skrive det i kalenderen? Ja, gjør det. Da skrive, kall det for suging eller sugebilen eller noe sånt. Bare så det blir helt tydelig. Ja, jeg tror faktisk det heter supersuger. Supersyke. Da møtte jeg Evetis. Fint. Kan du ta med koppene? Ja. Kan ta din og jeg. Tor? Ja? Tar du og tar opp med Berit at det blir... Da blir det suging her på onsdag. Ja, det fikser jeg. Ja, fint. Ta med dere. Takk. Dere vet at jeg måtte slutte med nanoteknologi. Jeg ble så sliten av å myse. Skjønte dere den ikke? Jo. Jeg er bare litt sjokkert og... skuffa over det du nettopp sa til David. Hæ? Så smakte den her, og den er... Ja, det kommer til å skjønne, den er utrolig. David, kan du bare holde kjeft om den jævla Paris-turen din? Det er faen meg ingen som bryr seg, ok? Jævla taper! Dere vet, jeg måtte slutte med nanoteknologi. Jeg ble så sliten av å myse.
Skjønte dere den ikke? Jo. Jeg er bare litt sjokkert og skuffet over det du nettopp sa til David. Det var en helt forferdelig tale, men det var veldig fint, altså det ble en fin fest. Ja, det var hyggelig. Det er jo helt sjukt, da. Men det er fint, da. Det er veldig fint. Hva var det som skjedde på fredag, egentlig? Ja, faen, Tobias fortalte det. Hvorfor sa han at du var nødt til å fortelle? Gutta, er det greit som jeg bare kurer en låt? Ja. Ja? Ok. Herlig. Jo, det var etter en forestilling til Mathilde og Johannes, så snakket vi, vi var jo sammen frem til liksom, kulefekter, hvor det vi skulle... For da dro vi den løften. Ja, stemmer, ikke sant? Og så skulle vi til juni av det. Ja. Og da sa vi ha det, og så var vi på vei opp den bratte bakken der. Og så kom vi opp på toppen der, til den der den broa. Det er litt teit sang å ha på forskjeller. Jeg bare skipper den, jeg. Ja, det er litt bra. Jeg vet hvilken du mener. Ja, for den er et tusen skritt. Ja. Nei, hundre mann kan gå i. Åh, mot bro! Åh, mot bro! Ja, ja, ja. Helt riktig! Ja, stemmer, stemmer. Kommer opp der. Og så går vi ut der, og så ser jeg foran. Dere, noen har kuet samme sang to ganger på rad. Ketchup-sangen, tror jeg. To ganger på rad. Så står det en måke der. Og så henger jeg en måke der svære, liksom. Fy faen, så svære jeg er. Så der, altså, den var sånn minnespenn. Og så står den bare rett sånn. Og så står den helt stille. Og det lever. Ja, det er en levende måke. Ja. Den står helt stille. Den skriker ikke. Nei, bare helt stille. Ser rett på, så det er bare øynene som er røde. Og bare sånn og mulig på hår mot hodet og ser på oss. Og da er vi sånn, nå, faen, hva er det nå? Skal vi gå? Nei, det gjør vi selvfølgelig ikke. Så vi går, vi bare snur på bakket, går ned igjen til den her, den andre blå, så er det den første. Ja, Paris, bror. Er det... Går over der. What the f... Er det riktig? Ja, det kom igjen. Ser vi tilbake på broen, står Håka der. Faen, og Håka snur seg 180 grader. Nei! Seriøst? Han snur seg 180 grader, og ser rett på seg. Og så er det helt akkurat samme posisjon. Nei, hohoho! Det er dritkult! Ja, det er sjukt. Hvordan var det sånn her? Ja. Så dere at, hørte dere at noen har kuet den der ketchup-sangen? Ja, jeg tror fem ganger på rad. Sånn nå. Sånn var det fin bakgrunn hele tiden. Det må ha vært noe reir, tror du ikke det? Sikkert reir. Eller egg, det er jo, har jo egg. Ja. Det er jo alltid det. Det er noe reir. Ja. Jeg tenkte på det sånn. Ja, ikke sant? Ja. Det er sikkert noe sånt. Det blir sånn defensiv. Hvem gjorde det? Hvem gjorde det? Gjorde hva da? Som kuet ketchup-sangen fem ganger på rad. Hvorfor er det så viktig? Det var ikke morsomt, det var ingen som lo. Det eneste folk vil er det bare å kose seg og drikke øl og dra ut på byen og sånt. Det eneste, altså, jeg tror bare at den skyldige må tre frem her. Hvis ikke så. Nei. Altså, jeg lover å ikke bli sur. Det er sånn. Uansett hvem det er, ingen vil bli sur her, ikke sant? Det er ikke noe vits i å hisse seg opp og kose oss og... Hallo! Kom igjen da! Ok, du prøvde å lage en lettig stemning, og så ble det kanskje ikke så gøy. Det er ikke noe big deal! Nei! Hva skjer? Nei. Du sa big deal. Jeg sa nei! Jeg har ikke sagt det! Ja, nei! Nå bare nei! Nei, slutt! Jeg har ikke sagt det! Kan vi få på noen snacks, eller? Noen speilegg, eller noe som er...
Da har vi telefonen din. Nei, det ikke min, så jeg vet ikke. Jo, det den, jo. Det det. Det dekselet mitt, men mobil, nei, det ikke mobilen. Skal vi få på noen snacks? Jeg koker opp noen egg. Telefonen, David, det ingen. Det jeg tror ikke det min. Det ditt, det den blå. Nå har pranket meg og tatt på min teksten på en annen mobil. Jeg tar den, jeg kan ta den, men det hei. Ja, det riktig, det meg. Nei, jeg har ice, så jeg ikke interessert i å bytte. Ok, ja, men det jo kjempetilbud da. Det tar det lang tid. Herlig. Da har vi en duel. Hvorfor ler du? Nei, det sa jeg ikke. Nei, det sa jeg ikke. Jeg sa ikke det. Ok, du har nettopp mistet en kunde, så ja, du har byttet abonnement. Ja, med samme det. Jeg kommer til å legge på og ikke si ha det eller noe, så får han en fin dag. Nå var det skyldig jeg stå... Det blir bare dårlig stemning nå! Nå er det ikke noe gøy lenger! Det er... Hei! Det er noe måte som må skje nå! David, du er så snill! Ja, det er bare du som er dårlig stemning. Det var jeg som gjorde det. Jeg gikk ut ketchup-sangen 5 ganger på rad. Jeg tenkte jeg skulle lage lættis stemning. Det var bedre enn å kue samme sang 5 ganger på rad. Men så begynte du å fortelle en helt sinnssykt bra historie, Philip. Så stjal det bare fokus. Det ble bare en lame joke. Det er ikke derfor vi er her, hæ? For å høre på tullete musikk. Vi er her på grunn av vennskap. For å lytte til hverandre, og se hverandre, og møte hverandre. Så la oss ikke høre på sånn tullete musikk lenger. La oss høre på vanlige sanger. Og møte mennesket, ikke sant? Unnskyld. Sorry. Ja, nei, ja, beklager. Jeg bare tar neste låt, ja. Nei, var det deg? In the hopes of someone finding it. I'm stranded on an island somewhere in the Pacific Ocean. Our boat crashed into this island during an horrific storm, and half of my men died. The rest died of a cold or the cold. I'm not sure which one. I'm no doctor. For 60 days and 60 nights, I have been here, alone. Only myself and my voice for comfort. During my time here alone on this wretched island, I have thought myself to read the stars and can finally reveal my location and hope my rescue is nigh. One wife and 4 children are awaiting my arrival back to shore. So please, please, I beg of you, send help to these coordinates. 4, 1, 6, 5. Vannflaska mi!
Yeah.